rullet ned mot stupkanten i Løsberga i Steinkjer. Sjåføren kastet seg ut i siste liten. Pulsen slår igjen raskere i Levanger. I dag var det studiestart ved Hint. Og Eldar Rønnings store mål før sesongen er klart. Vil ha VM-gull på 15 kilometer klassisk. God tirsdags ettermiddag. En lastebilsjåfør måtte kaste seg ut av bilen da den velta og rullet ned i bratt skråning i Løsberga, like sør for Steinkjer i dag tidlig. Heldigvis slapp sjåføren med skrekken, og bilen stoppa like før den kunne ha ramlet ut for stupet overfor E6. Når prosjektleder Asbjørn Mo kikker opp i Løsberga, konstaterer han at lastebilen ligger nesten helt ute på kanten av stupet. Mo mener likevel at det ikke var noen fare for at den skulle ramle ned på E6. Nei, sånn som der han for der, så var det såpass avsats at der ville han ikke kunne fart videre, nei. Det var ved 8-tida i morges at føreren mistet kontrollen over lastebilen på en anleggsvei. Da fant vel sjåføren ut at det var best å hoppe ut, og så for bilen videre da. Og stoppa på ei fjellhylde av. Asbjørn Mo forsikrer nå bilistene om at det ikke er forbundet med noen fare å kjøre forbi Løsberga. Det er trygt, ja. Vi har jo sikra lastebilen, og det er jo sikra nå med forankring da, i fjellet. Og vi har jo kontinuerlig vakt her som følger med også. Det skal være trygt. Ja, og sjåføren av lastebilen fikk kun skrubbsår og ble rutinemessig senga til legevakt før sjekk. En namsosmann som står tiltalt for voldtekt erkjent ikke straffskyld da saken startet i Namdal tingrett i dag. Man kan få si andre voldtektsdom etter at den også i 2005 ble funnet skyldig. Også den gang svarte han nei på skyldspørsmålet og hevde at han sov under overgrepet. Voldtekten han nå står tiltalt for skal ha skjedd våren 2007, og strafferammen er økt fra 15 til 21 års fengsel, det skriver Anna på nett i dag. Foreldre som kjører ungene sine til skolen er ofte stresset og ekstremt farlige sjåfører, det mener NAF. I dag var de ut på skoleveien for å oppfordre foreldrene til å lette bilen stå. Hei, vi er fra NAF. Vi er her for å sikre ditt barns skolevei. Ja, vær flott. Klokka er så vidt over 8, og ved Åsveien skole er det hektisk aktivitet. Nå er det litt kaos her. Ja, nå er det kaos her. Sånn er det, tilspisset seg sånn rett før skoleklokka ringer inn. For veldig mange foreldre kjører ungene til skolen, og det liker ikke NAF. Vi vil at de helst skal gå til skolen, og det vil jo skolen også, ikke sant? For å slippe unna det her trafikkfarlige bildet som vi står i. Forklaringene på hvorfor mange velger bilen er velkjente klassikere. Vi har dårlig tid i dag, så måtte bare forte oss og få kjørt her til skolen. Og gå er ikke noe alternativ? Jo da, det er et alternativ, men ikke i dag. Fordi at jeg har et barn som skal i barnehagen rett her oppe også. Så det er mest praktisk? Absolutt. Hun har blitt skremt av noen barn på vei til skolen, noen som er større, så har hun vært nødt til å kjøre siden januar. Hvorfor kjører du barnet ditt? Fordi at vi har sovnet. Akkurat. Ja, det er grunn. Sovnet. Er det godkjent? Ja. Det er grunn. Ja, ha det bra. Ha det. Men stressa foreldre er sjelden spesielt trafikksikre foreldre. Når det parker to biler her, og da blir det gjerne sånn at da må de kjøre på innsida her. Kanskje de må rygge litt, kanskje går det en unge bak, ikke sant? Her har vi en trafikkfarlig situasjon nå med en gang. Om morgenen når du skal til jobb, så er du litt stresset. Du vil gjerne skynde deg, få avgåre barnet ditt til skolen. Du kjører gjerne på nesten på naboen sitt barn for å få ditt trygt inn nærmest døra. Det er et lite, ja, det er litt guffent. Men sånn er det. I dag har det vært oppstart for mange av studentene ved Høgskolen i Nord-Trøndelag. For Levanger kommune er studentene så viktig at kommunen ønsker å gjøre seg så attraktiv som mulig for å beholde studentene i området også etter endt studietid. I dag var det oppstart for både nye og gamle studenter ved Hint avdeling Levanger. De ble ønsket velkommen med både musikk og taler. Prorektor Grete Næss er stort sett fornøyd med søkertallene i år. I forhold til Høgskolen i Nord-Trøndelag så er vi veldig godt fornøyd med stort sett studietallene. Der vi har utfordring og nedgang, det er i forhold til utdanninger som også nasjonalt kanskje har utfordringer.
Men vi har en del studier på økonomi, organisasjon og ledelsesfag, der vi i år har mye bedre rekruttering enn vi har hatt på mange år, så det vi spesielt glad for. En av dem som har vært Levanger som studiested framfor noen annen plass, Ingeborg Sandvik fra Tydal. Nei, jeg fikk høre at det var litt mindre miljø, godt studiemiljø. Søkte jo først Trondheim, men vært heller Levanger. Mye på grunn av at det litt mindre. For Levanger kommune har det mye å si at studentene inntar byen, og de ønsker selvfølgelig også at så mange som mulig skal bli etter endt studier. Vi prøver jo så godt vi kan å legge til rette for at de skal trives. Vi har jo generelt et veldig bra kulturtilbud i kommunen, en masse frivillige lag og organisasjoner, korps, kor og så videre og så videre, og de er jo hjertelig velkommen til å delta der. Artister som U2 eller Bruce Springsteen kan komme til å spille på neste års Steinkjer-festival, i alle fall om festivalsjef Svein Bjørge får det som han vil. For etter et overskudd på flere hundre tusen i år har Bjørge, ifølge Thea, lyst til å hente artister fra absolutt øverste hylle. Men da må han få med seg vågale investorer som kan bla opp med oppimot 10 millioner kroner. Fortsatt er det imidlertid ikke helt bestemt om det blir festival i 2009. Så spurt Elda Rønning fra Skogn vraka sprintlandslaget i langrenn for utelukkende å kunne konsentrere seg om 15 kilometer i klassisk i vinterens langrenns-VM. Og der er det bare gull som teller. Her ser vi Elda Rønning i full fart på vei mot toppen, og 26-åringen er ekstra spent foran årets sesong etter at den vraka sprintlandslaget til fordel for landslaget i Ålrond. Ja, klart det blir litt mindre sprintsatsing på samling, men Johan og Tor-Arne bor i Trondheim, så det er bare å oppsøke dem hvis de vil ha matching. Men målet til vinteren er 15 km klassisk i VM, og da må de prøve å trene mer på det også. Elda Rønning tok sin første seier i verdenscupen i 2005. Den seieren kom i sprint. Året etter vant den sitt første distanserenn på spesialdistansen 15 km klassisk. Den seieren ønsker den gjerne å kopiere i vinterens VM. Det vet vi hardt, men vi prøver ikke å bli nummer to. Det er toppen som tar, og det trener vi for. I dag står intervalløkt fra Ila til Skistua på programmet. Ja, det er tungt det, men det er fryktelig fin trening, og så perfekt å ligge så nært der vi bor, så det er bare å bo i bakken og kjøre intervall. Hvordan har sommeren vært for deg? Det har vært veldig bra, egentlig. Vi har trenet litt mer mengde og litt mer hardt i år, men samtidig så har jeg perset på det som har vært virkelig testet, så veldig bra oppkjøring. Og sesongstarten i langrenn, for dem som lurer på det. Men det blir Beitostølen i år. Düsseldorf blir ikke i oktober, det blir 20. desember, så nasjonal åpning av Beitostølen rundt 15. november er åpningen, og etter det er det gjeldigvare, så egentlig litt bedre sånn sett at vi får litt mer ro til å trene utover hele høsten, og ikke må toppe formen til sist i oktober. Og nå skal vi til Vers, for det norske landslaget i fallskjermhopping, Skywalkers, med overhalingen Håvard Flåt på laget, tok nemlig sølv i VM i Frankrike, som ble avsluttet 14. august. Dette er den beste plasseringen i et fallskjerm-VM noensinne av et norsk landslag. Går du inn på tvnt.no, kan du se hele denne videosnutten, som også er å finne på YouTube. Til slutt i aktuelt skal du få en fiskehistorie av de sjeldne. For da tre turister fra Nederland var på fisketur utenfor Kvisterø kystcamping i Vikna nylig, fikk de sett livssjokk. En gedigen knølkval var nemlig like ved å stupe opp i båten til nederlenderne, som fikk båten fylt med skyvatten før kvalen omsider sank og forsvann. Og ifølge ytringen kom fiskerne seg til slutt trygt i land, med både en god historie og et nærbilde til kvalen og vis til. Det var aktuelt. Straks får du bli med ut og reise i magasinet Fri før det været for de kommende dagene.